ertesi növo, og det her er 10 ting jeg ikke kan leve uten. Ok, så den første tingen jeg ikke hadde kan bytte er smågodt, spesielt Candy King smågodt. Gjør hverdagen litt bedre. Ja. Mine favorittbiter er blant annet den her, Bubs, og den mest underrated biten. De her, de rosa putene. Hvorfor er det ingen som prater om dem? Kanskje en litt overraskende sin. Marsipan. Ja, det er viktig med litt sukker. Jeg et ganske mye sukker, så en annen veldig nødvendig ting for meg er tannbørste. Tannkrem har jeg ikke her, men obviously tannkrem. Og tannpirkertråd. Pusser sikkert tennene mine sånn 4 ganger i dag. Så det anser jeg som nødvendig. Den neste tingen er kaffe. Jeg er skikkelig kaffekjæring. Har drukket kaffe siden jeg var sånn 2-3 år. Får ikke noe koffeineffekt til det, men jeg bare synes det smaker så godt. Og jeg trenger det i livet mitt. En annen ting jeg ikke kan leve ut av er notatbøker. De finnes i mange to. Det har jeg med meg overalt. Noterer alt fra ideer til låter til tanker og ting som plager meg. Og det er et fint utløp. Tips. Den neste tingen kunne jeg sikkert klart meg ut av da. Fargerik neglelakk. Ja, det gir meg litt bedre livskvalitet. Og det er veldig sløv, klarer aldri å skru på korken, så derfor ser de sånn her ut. Men ja, neglelakk. Dette er faktisk en ting jeg ikke kan leve ut av. Det er joggebukser. Eller jeg har sikkert 10.000 joggebukser. Men å komme hjem og bare dra til seg den trange jeansen og få på seg joggebukser, det er den beste følelsen i verden. Den neste tingen jeg ikke kan leve ut av, det er faktisk ikke telefon. Jeg tror jeg skulle kalt meg ut av sosiale medier og telefon, men FaceTime, det trenger jeg ikke. Jeg ringer sikkert 4-5 forskjellige folk på FaceTime daglig. Jeg synes det er så koselig å bare prate med folk på tur, heimat fra en plass, eller bare på kvelden. Ja, så FaceTime-appen liksom, ja. Is. Det trenger ikke å være Ben & Jerry's is, men generelt iskrem. Og noe jeg føler virkelig gjør at livskvaliteten min er veldig bra. Fordi jeg kan ete is og gjenne hver dag. Altså, Ben & Jerry's er jo ja, en av favorittene. Men det kan av og til bli litt mektig. Så da kjøper jeg ofte en boks med vaniljeis i tillegg. Så jeg liksom kan blande litt. Men ja, is. Mm. Og så er det faktisk et album. Som jeg er veldig glad for at det finnes. Et Taylor Swift-album som heter 1989 og gjør meg alltid godt å gjøre. Men her er det altså så mange bangers, altså Blank Space. Herregud. Shake It Off. Nei, det gjør meg så glad. En annen ting jeg ikke kan leve ut av er min kjære samboer, a.k.a. lillesyster Hedda! Heisann! Ja, jeg og Hedda er både søstre og bor i lag, og jeg er så glad for at du vil bo med meg og helle ut med meg, så jeg vet selv hva jeg skal gjort ut av det. Yes! Det var 10 ting jeg ikke kan leve ut av. Takk for at dere så på. Ha det! Jeg liker til meg alltid i livet, liker til meg fra noen dine.